velkommen til denne bokpresentasjonen. Jeg håper at dere som har lyst på kaffe eller te har funnet det. På vegne av Universitetsbiblioteket så vil jeg ønske velkommen til presentasjonen av boka Strategisk fremsynsledelse. Der Jan-Erik Karlsen drøfter utfordringer knyttet til tid, organisasjon og ledelse. Jan-Erik Karlsen, velkommen. Takk. Og han er professor i industriell økonomi og endringsledelse, fremsynsledelse. Det har du vært i mer enn 20 år. Og du har vært gjesteprofessor ved utenlandske læresteder og utgitt mange bøker om moderne produksjonsliv. Og vi er jo spesielt glade at selv om du har oppnådd pensjonsalderen, så er du her og vil presentere boka di. Så er vi så heldige at vi har fått Kjersti Balle Taraldsen som kommentator. Du er postdoktor ved Læringsmiljøsenteret, har doktorgrad i ledelse, og jobber da på Dalane DPS, står det i mitt manuskript. Så programmet her nå, denne snaue timen, det er at Karlsen først vil presentere boka, og så vil Taraldsen kommentere, og deretter så åpner vi for spørsmål og innspill fra salen. Så vil jeg bare gjøre oppmerksom på at det er en representant fra SIS Bok som sitter ved pulten der nede og selger boka, og det, så vidt jeg har forstått, så er det mulig å få den signert også. Så god fornøyelse alle sammen, og vær så god. Hjertelig takk for invitasjonen. Det dere hørte var Time med Pink Floyd fra Dark Side of the Moon fra 1973. Men den versjonen som vi spilte her var kanskje den siste live fremføringen med Roger Waters og Rick Wright. Og det startet jo sånn Ticking Away the Moments. Og hele den sangen er fra en tid som er svunnen for noen, men for andre så sitter den her oppe og spiller om og om igjen. Så jeg skal presentere denne her boken, og skal vi se. Bakgrunnen er jo, for Time er jo at jeg egentlig forsøkte å få denne boken til å hete noe helt annet enn strategisk fremsynsledelse, nemlig tiden som var, tiden vi har, og tiden det tar. Og jeg gjorde gjentatte forsøk over forlaget for å få de til å akseptere den titlen, men de satte foten ned, og kapitalmakten tok meg. Jeg måtte gi meg. Så den heter altså strategisk fremsynsledelse, men den handler om tiden som var, tiden vi har, og tiden det tar. Og i en verden preget av usikkerhet, av tvetydighet og kompleksitet, så er jo det åpne spørsmålet hvordan vi håndterer det ubegripelige, det utydelige og det fremvoksende. Tenk på dagens mange større usikkerheter knyttet til kjerneaktiviteter. Vil vi fortsatt skape verdier nok til å bære våre velferdsordninger? Tenk på økende tvetydighet i fortolkningen av alt fra samfunnsendringer til egen identitet. Vil vi få et trygt, åpent, demokratisk samfunn eller et utrygt overvåkningssamfunn? Hvem og hva er egentlig en nordmann? Tenk på den større kompleksitet. Hva henger egentlig sammen med hva? Overstyres vi virkelig av endringer i Kinas industriproduksjon? Og hvem tjener og taper på Hellas-krisen og brexit? Så mens folk flest forventer robust og sunn samfunnsutvikling, så har vi et udekket behov for nye virkemidler i planlegging, i politikkutvikling og endringsledelse. Og strategisk fremsynsledelse gir oss forhåpentligvis et paradigme og metoder for å håndtere de her tilsynelatende uhåndgripelige ved fremtidens usikkerhet, dens tvetydighet og kompleksitet. Så,
Hva er nå dette da? Strategisk fremsynsledelse, som altså ikke bare er tiden som var, tiden vi har og tiden det tar, men litt til. Jo, vi kan si at det er en form for endringsledelse, hvor man ikke styrer mot definitive mål, ei heller innenfor definitive tidsrammer, men heller forsøker å øke organisasjonens evne til antisipasjon og til robusthet gjennom ulike tankemodeller og metodologiske grep hvor tid og endring fokuseres. Så forståelsen av tid i organisatorisk kontekst er altså nøkkelordet i denne sammenhengen. Og da kan vi si at vi i hvert fall må operere med tre ulike slike tidsbegreper. Den sirkulære tiden, altså den som gjengir naturens regelmessighet, eller gjentakelsens uendelighet. Og i Pink Floyd sin versjon så synger de jo «The sun is the same in a relative way, but you're older». Så noe er stabilt, og noe endrer seg. Og dessverre, kanskje, eller heldigvis, er det vi som endrer oss, mens naturen gjentar seg. Så er det den lineære tiden, klokketiden. Vi kan planlegge fremtiden med almanakker, tidsplanleggere, elektroniske kalendere, og så videre. Tidsforankringen er knyttet til fremtiden, men fremtiden kommer forfra. Og så er det det hendelsesbaserte tidsbegrepet da, som er egentlig en subjektiv tidsopplevelse. Tid er når noe skjer. Fremtiden er egentlig aldri der, eller kanskje er den alltid der. Tid kan altså erfares gjennom de handlinger hendelsene utløser. Og tidsforankringen er nåtid. Fremtidsplaner er så å si illusoriske. Så endring som fenomen er ikke en følge av at den kronologiske klokketiden tikker, men av at noe skjer. Og jo sterkere krav om endring er, jo mer har vi bruk for andre tidsforståelser enn den lineære. Tidsbegrepet behandles altså av oss i den sammenheng som sosiale artefakter. Og vi gjenkjenner dem jo som fortid, nåtid, fremtid, uendelighet eller evighet. Og som lineære, sirkulære og hendelsesbaserte. Men også som individuelle og organisatoriske, som psykologiske og sosiologiske, som bevegelse og stillstand, som endring og likevekt, som rytmer og taktarter, som ressurs og forbruk, som bevissthet og mestring. Alt er knyttet til sosialt og organisatorisk liv. Men tenk nå et lite øyeblikk på den lineære tidslinjen. Tenk at vi strekker den ut i begge retninger og deler den opp i uendelig små enheter. For eksempel så finner vi da at ett sekund er 10 i minus 9, altså 1 milliard nanosekunder, eller enda mindre. Hvor er da nåtiden på denne tidslinjen? Om den finnes, hvor lang er dens utstrekning? Et nanosekund? Hvor ble nåtiden av? Vi kan godt se at nåtid som sosialt fenomen egentlig ikke eksisterer i et slikt tidsbegrep. Vår klokketid, som vi bruker til å måle tidsenheter, følger denne her lineære tidslinjen. Men er i virkeligheten også sosialt konstruert. Den er tilpasset, men samtidig også styrende av vårt moderne samfunn. Alle sekundene, eller nanosekundene for den sakens skyld, er like lange, men som lineær tid er de alle uten innhold. Så. Organisasjoner er ikke maskiner som gjentar sine operasjoner uten variasjon til alle tider. Organisasjoner, liksom mennesker, er lærende innretninger, lærende systemer. De er komplekse, de er fleksible, og de er adaptive.
og derfor er deres fremtid alltid åpen. Strategisk fremsynsledelse handler om hvordan en slik organisasjon med forståelse av fortiden danner og anskueliggjør nåtiden, slik at man kan forestille seg og planlegge fremtiden. Så fakta, erfaring, kreativ forestillingsevne og handlekraft er pilarene i et slikt organisasjonsfremsyn, i det vi kaller organisasjonens fremsynsalfabetisme. Fremsynsledelse har tre overlappende temaer som bestemmer kvaliteten av endringen. Kreativitet, ekspertise og samhandling. Og disse tre begrepene samvirker og kan ses som hjørnene i et triangel hvor ingen av de tre faktorene motvirker hverandre, men alle virker gjennom en nyskapende spenning. Til forskjell fra akademiske fremtidsstudier innebærer fremsynet at vi trekker på det som vi kaller det greske triangel. Tenke kreativt om fremtiden, diskutere den og dele tankene, og til sist også beslutte hva vi må gjøre for å starte ferden mot å realisere det bildet av fremtiden vi ønsker. Så disse tre fremsynene er altså vårt greske triangel. For det første så krever det en kollektiv mobilisering. Det er altså deltakerbasert. Men det er også åpen for alternative fremtider. Det krever en prospektiv tenkning. Og siden fremtiden er tom, så er det eneste vi kan dytte inn i denne fremtiden, er våre tanker. Men til sist må det altså være aksjonsorientert. Det må følges av en strategisk vilje til å forme denne fremtiden. Så jeg sa at tid er oversett i planlagt organisasjonsendring. I strategisk fremsynsledelse er det ingen konkurranse som belønner dem som gjetter best om den nære fremtid. Det er altså ikke forutsigelsen om fremtiden som teller, men hvordan man kan forme fremtiden som settes i høysetet. Fremtiden er altså avhengig av våre aktive valg og preferanser, men det er likevel to fremtidsoppfatninger som møter oss. For det første så tenker vi på fremtiden som en gjentakelse av fortiden. Tenk på dette ordtaket, intet nytt under solen. Historien gjentar seg i det uendelige. Men det er også et motsatt begrep eller forestilling om fremtiden. Endring er ikke gjentakelse, men en overskridelse av fortiden. Det nye er altså ikke inneholdt i det gamle, men historiens gang er en overskridende bevegelse som ikke lar seg forutsi med sikkerhet. Brudd og sprang kan inntreffe, nytt kan oppstå som ikke har en opprinnelse i fortiden. Men hvordan kan det ha seg at når fortiden er gått ut av tiden, og nåtiden ikke inneholder tid, at fremtiden likevel skal vise seg å ha et innhold, trass i at den på forhånd var fullstendig tom? Hvordan kan det ha seg? Svaret er jo at vi har konstruert plass for en annen versjon av nåtid enn den som muligens finnes i den fysiske verden. Vi gir altså nåtiden et sosialt, det vil si et meningsfullt innhold. Men hvor lenge varer den sosialt konstruerte nåtiden? Den varer åpenbart lenger enn et nanosekund. Ja, vi konstruerer nåtiden i vårt bilde slik at den varer så lenge som det kreves for å skape sporene mot fremtiden. Så når fremtiden er blitt nåtid og fortid, så kan vi se om det vi opprinnelig tenkte, diskuterte og iverksatte er blitt det vi egentlig håpet på. I det vi oppfatter som organisasjoner, så legges det vekt på at de både kan ses som tingliggjorte strukturer og som prosessualiserte hendelsestrømmer, samtidig som det finnes en klokketid, en sosial
og en psykologisk tid som løper om hverandre i organisasjonen. Det kjenner vi på oss hver dag. Og det gir oss prinsipielt flere ulike måter å håndtere våre tidsmessige utfordringer på i organisasjonen. Vanskeligst er det kanskje å forholde seg til... Hei, Sanne. Hei. Der var det. Nei. Denne nytenkningsaktiviteten, hvor tiden det tar for å levere en ny tanke eller noe nytt, ikke nødvendigvis er den tiden man har til rådighet. Og det er noe som vi på universitetet er opptatt av til enhver tid, så å si. Kanskje er det her at morgendagens kunnskapsbaserte organisasjoner vil få de største utfordringene. Vår kollega Kjell Arne Røvik har introdusert et begrep han kaller inkubasjonstid. Hvor lang tid krever det å utvikle og mode en tanke? Og kanskje er denne inkubasjonstiden en slags nåtid med en utstrekning som tilsvarer det som kreves for at endringer kan etablere et nytt mønster i organisasjonen. Så, det går an å hevde at nåtiden kan både ses som tynn tid, altså den viser seg som en slags sånn ustoppelig kronologisk linje hvor tidsviseren beveger seg uavhengig av våre handlinger. En slik kronologisk klokketid styrer jo åpenbart logistiske operasjoner og er selvfølgelig kritisk for aktiviteter og hendelser som kan ha sikkerhetsmessige implikasjoner. Tenk bare hvor avhengig flytrafikken er av denne kronologiske tidsviseren vår. Men nåtiden kan også vise seg å være tykk som en slags uttrykk for menneskelig samhandling i formelle organisasjoner, så vel som på uformelle møteplasser. Og slik tykk tid kan ha ulike betegnelser som jeg viser her. Polikrontid, monokrontid, eksplosivtid, ujevntid, fremskuttstid, forsinketid, profesjonell tid, internettid eller oppmerksomhetstid og så videre. Og moderne syn utelukker ikke at det finnes ulike typer tid. Skillet er ikke bare mellom tid som den eksterne orden som omfatter alle fenomen, slik lineær klokketid anviser, eller psykologisk tid som gir uttrykk for en kvalitativ og fenomenologisk tidsoppfatning. Sosiologen George Herbert Mead skrev en bok i 1932, The Theory of the Presence, som hevder at vi har en sosial tid, og den angir forståelse av nåtid som en sosialitetens arena. Så nåtidens tykkelse kan dermed ses som en svimlende kombinasjon av det latente, men uutsprungne, og det som kommer på tiden, altså det vi kaller det punktuelle, det potensielle og det spontane, både det varige og det flyktige. Nå, hvis nåtiden er langvarig og utstrakt, så har den rom for å inneholde noe nytt. En slik nåtid kan dermed inneholde fremtidens frø, og de kan enten vokse og bli tydelige fenomener, eller de kan visne og forsvinne. Og slik sett så inneholder den tykke nåtiden et mangfold av distinkte, temporale, kausale og fremvoksende dimensjoner. Og noen sider ved denne her nåtiden kan ses som noe som rulles ut, noe som viser frem en overgangstilstand, og til andre som helt nye sider eller aspekter ved menneskelig samhandling. Bruken av fremsynsmetoder har lenge vært fremsynets ryggrad, og det skiller det fra ren synsing eller løsrevne refleksjoner over fremtiden, slik vi finner nesten daglig i dagens næringsliv, for de av dere som leser den avisen. Vi trenger altså formaliserte og forhåndsvaliderte metoder, og de bringer oss fra kortsiktig sekvensiell planlegging til mellom- og langsiktig visjonsbasert planlegging, tilbakeskuing og felles handling. Fremsynet trenger metoder til følgende funksjoner. For det første å stille en diagnose, det vil si å forstå hvor vi befinner oss akkurat nå.
For det andre å gjøre en prognose som sier oss hvor vi ønsker oss, og hva sjansene er for å komme dit vi ønsker oss. Og så en preskripsjon, bestemme hva som må gjøres for å komme dit vi ønsker. Og disse metodene er ofte hybride kombinasjoner basert på evidens, på ekspertise, kreativitet og samhandling. Og de fleste er rettet mot det vi kan kalle det pseudo-ontologiske og epistemologiske feltet som våre tanker om fremtiden utgjør. Faktisk er det å tenke om fremtiden det eneste vi kan gjøre med fremtiden. Derfor blir ikke fremtiden noe som finnes på samme måte som våre omgivelser gjør, ei heller lar fremtiden seg bevise. Fremtiden har derfor i beste fall en slik pseudostatus, men metodene våre kan følge de samme sannhets- og validitetskriterier som positivistisk vitenskap ellers anvender. Nå, scenariotenkningen representerer fremsynets gullstandard. Scenariotenkningens ontologiske dimensjon plasserer aktørens handling og praksis i en organisatorisk kontekst. Dens epistemologiske dimensjon forsøker å forstå og beskrive fortiden og fremtiden i den umiddelbare nåtid, mens dens aksiologiske dimensjon omfatter de målrettede etiske handlinger som utføres for å mestre fremtidig usikkerhet. Vi må altså huske at det ikke finnes fakta om fremtiden, så det er ikke mulig å gjøre sikre prediksjoner om den. Men vi kan altså tenke om den, og vi kan dele tankene våre med andre. For rent ontologisk er fremtiden både tom, og den er ubestemt, annet enn som projeksjoner av menneskelige forestillinger. Så vi kan altså ikke avdekke fremtiden per se, og derfor heller ikke falsifisere dem, som sagt. Samtidig er det at vi skaper bilder av fremtiden en slags immateriell eksistens. Det gir en tilsynelatende ontologisk posisjon. Vi vet jo at i normalvitenskapen skal kunnskapen være global og kumulativ. Men det er ikke gitt at det skjer i fremsyn. Kunnskapen om fremtiden kan også være lokal og unik, det vil si den er knyttet opp til atskilte hendelser og fenomener. Og spørsmålet er da, hva er det som er gyldig kunnskap om fremtiden? Hva er den epistemologiske basis for vår kunnskap? Nå, vi forsøker i dette feltet her å bringe en del av disse ideene sammen i det vi kaller fremtidsverkstedet. For der oppøver vi deltakernes forestillingsevne gjennom kreative teknikker, vi utvikler ulike scenarier, gjennom utvalgte metoder, vi skriver storylines for ulike scenarier, vi velger et foretrukket fremtidsbilde, og vi gjennomfører tilbakeskuing av et slikt bilde for å prøve ut gjennomførbarheten av det. Vi arbeider altså med hele dette greske triangelet, tenke, diskutere, forme fremtiden, og vi utvikler både prediktive fremsyn med planer for hva som kan gjennomføres, og kreative fremsyn, hvor poenget er å finne frem til ønskede fremtidstilstander. Denne her metodologien er utviklet og utprøvd i flere masterklasser i strategisk fremsynsledelse ved UiS, både som kasusøvelser og som eksamensarbeider. Dessuten er den anvendt flere ganger i mange ulike EU-prosjekter, ikke minst i det omfattende prosjektet som EU har, og hvor Norge også har vært deltaker, om avhengighet og livsstil i Europa, som har gått fra 2012 til 2016, og hvor jeg har vært deltaker. Metodologien er altså anvendbar både på makro- og mesonivå. Den kan brukes av små og store organisasjoner, og den er kostnads- og tidseffektiv. Den kan involvere mange i mange ulike sammenhenger, både intramuralt og ekstramuralt. Nå, jeg skal forsøke å sy dette sammen nå, men først et lite stykke poesi som er presentert av Herman Wildenvey.
Nuet. Du dag i går, så var en fremtidsdag, en Herrens gang for ikke lenge siden. Jeg ser deg nu, du er i tidens jag, tilbakelagt av både meg og tiden. Du dag i dag, kan du i farten ta på stedet hvil og holde tiden stanset? Nei, nuet nu er jo om litt et da, et nedlagt stoppested som bakut danset. I morgen heter vårt i dag i går, og all fremtid heter fortid siden. Men det forklarer at hvert nu vi når er selve evigheten midt i tiden. Og alt tilbake og alt frem er skuet fra denne evighetens tinde nuet. Hadde Herman Willenvey skrevet dette på engelsk, så hadde han vært sitert verden over. Han fanger det organisasjonsteorien ikke gjør, men som sosiologen Georg Herbert Mead har fortalt oss, nuet, the presence, er i seg selv flyktig, men i sin sosiale konstruksjon inneholder det både fortiden som svinner og fremtiden som skapes. Så, et paradoks er altså at mainstream forskning og kunnskapsdannelse er tilbakeskuende, mens dagens samfunn higer etter kunnskap om hvor verden vel kan være på vei. Fremskrivninger og prognoser er ikke nok. Som fremtidsbilder er de ofte skale eller villedende. De forsøker å utvikle den mest sannsynlige utviklingsbane. De er endimensjonale og baseres mest på historiske data. Disse må altså suppleres av nye fremtidsorienteringer. Konvensjonell forskning er heller ikke nok. Forskning handler mest om fortiden. Vår kunnskap dannes jo fra fakta vi har samlet fra fortiden, mens våre beslutninger, de handler om fremtiden. Så den positivistiske tilnærmingen som vi er trent i, er jo at vi samler evidens fra det som har vært. Strategisk fremsynsledelse er på en måte postpositivistisk. Ny kunnskap dannes fra en bevisst forståelse av at fortid, nåtid og fremtid ikke kan ses isolert fra hverandre. Forskning om endring må derfor ha multitemporalitet som premiss. Vi vet jo at forskning og kunnskapsutvikling er best når den er dialogisk, og det er den når den søker aktiv opposisjon til etablert kunnskap og forståelse. Strategisk fremsynsledelse stimulerer nettopp til dialogisk og multitemporal kunnskapsutvikling i organisasjoner, i aktivt inngrep med omgivelsene. Slik sett er den både en ny måte å tenke tid og endring på, og en ny plattform for robust ledelse. Så vel møtt i nuets ledelse av fremtiden, men for de av dere som har tro på at det kommer en fremtid, ta en titt på denne boken først. Takk for oppmerksomheten. Så, da skal jeg få lov til å ønske opponenten velkommen. Og jeg har med vilje latt være å lese hennes vurdering av boken, så jeg er like spent som dere på hva dette innebærer. Så Kjersti Balle Taraldsen, postdoktor ved Universitetet i Stavanger, vær så god. Takk for det, Jan-Erik, og jeg må få lov å begynne med å takke for anledningen til å kommentere. Jeg vil nok i større grad kommentere enn opponere på denne her boken som Jan-Erik Karlsen har skrevet. Det var en forespørsel som kom noe uventet på meg, fordi at selv om jeg har en doktorgrad i ledelse, så er ikke strategisk fremsynsledelse noe jeg har faglig særlig stor kjennskap til. Samtidig så tenker jeg jo at med de brillene som jeg gjerne har her i dag, så kan det jo også være et bidrag som gjør andre
og nysgjerrige på denne her boka. Så ikke nødvendigvis bare de som har organisasjonsteori eller ledelse som bakgrunn, men også andre. Jeg heter da Kjersti, jeg jobber på Læringsmiljøsenteret nå. Kan bare oppklare den lille biten i begynnelsen med Dalane DPS. Jeg har en liten bistilling der, fremdeles, for jeg holder på med et forskningsprosjekt. Selv om jeg har en doktorgrad i ledelse her fra universitetet, så har jeg jobbet mer med individuell psykologisk ledelse enn jeg har jobbet med organisatorisk. Så da vet dere litt hva briller jeg har på meg når jeg kommenterer, og det vil dere sannsynligvis også se gjennom presentasjonen som jeg har lagt. Så formålet for meg med denne presentasjonen, det vil være å kommentere på min opplevelse av boka etter å ha lest den. Han er på relativt mange sider, boken, så jeg, nå har vi fått en god presentasjon av den av Jan-Erik, så jeg kommer til å ta noen dybdykk fremfor å gå veldig overordnet, men litt av det også. Først vil jeg bare kommentere kort om boken, fordi at innledningsvis i boken så kommer da forfatteren med en del påstander som jeg mener at egentlig legitimerer boken. Fordi forfatteren hevder blant annet at det mangler fremsynstenkning rundt teori og metode på organisasjonsnivå, at fremsynstenkning kan styrke organisasjoners robusthet, som jo er noe jeg har hengt meg litt opp i når jeg har lest denne boken, at organisasjonsteori ikke belyser tidsdimensjonen i stor nok grad i dag, og at fremsynstenkningen mangler disse her tidsoppfatningene, fortid, nåtid, fremtid, som jo også Jan-Erik selv har påpekt i sin presentasjon. Med andre ord så ønsker forfatteren her å bygge en slags bro mellom endring og fremsyn, og så blir jo da det store spørsmålet hvorvidt han gjør det, og så skal jeg i stor ydmykhet prøve å svare på det så godt jeg kan. Hva gjelder tilnærmingen til tema, så vil jeg si at boken gir en teoretiske og analytiske innfallsvinkel til de perspektivene som presenteres på endring og fremsyn. Det presenteres også noen praktiske redskap til bruk for organisasjoner og ledere i organisasjoner og organisasjonsforskere, som vil kunne nytte fremsyn strategisk i blant annet endringsprosesser. Alt dette her mener jeg at forfatteren serverer i en språklig eleganse som har musikalske tilsnitt. Og jeg må jo gi Jan-Erik kred for introduksjonen her i dag med Pink Floyd. Det synes jeg var kjempeflott. Men et eksempel på det jeg mener også da, når jeg leser boken med musikalske tilsnitt, så er det når forfatteren blant annet presenterer improvisasjonens betydning for organisasjonsmessige handlinger, og så sammenligner han med jazzen. Og også i jazzen så improviseres det i spenningsfeltet mellom den nåværende erfaringen og utforskningen av det kreative av lagret kunnskap. Samtidig så refereres det også blant annet til organisasjoners taktskifter og taktrykk. Jeg vil også hevde at forfatteren skaper en forventning om hva som skal presenteres tematisk, men ikke bare om hva tema som kommer, men også hva perspektiv tema vil bli sett i lys av. Og det vil jeg prøve å gi eksempler på. Hva gjelder disse ulike perspektivene, eller disse ulike brillene som tema belyses gjennom, så vises det blant annet til psykologi, sosiologi, historie, filosofi. Det refereres til personer som har en bakgrunn i en blanding av disse her perspektivene. Og fra mitt vedkommende da, jeg er i bånd antropolog, så satt jeg med en forventning om hvor er antropologien i dette. Jeg spurte meg selv om det, at her burde jo også tidsperspektiv rent antropologisk sett komme, og så kom det. Jeg fikk en forventning, og jeg fikk svar på den. Den samme opplevelsen hadde jeg i stor grad med disse temaene som blir presentert i boken, fordi at forfatteren bygger opp boken på den måten, sånn at jeg, når jeg leser og prøver å skape en sammenheng i det jeg leser og forstår tematikken, venter litt på det som skal komme. Jeg leser, og så undrer jeg meg, betyr dette at? Og så kommer svaret. Og det er sånn jeg liker å lese en bok. Og et eksempel på det er når forfatteren diskuterer den tidvis ganske så utfordrende oppgaven som en organisasjon kan ha i å forhåndsvarsle en krise. Gjennom den tematiske presentasjonen av dette, så undrer jeg meg at dette kan jo faktisk assosieres og passe til finanskrisen som vi har stått i. Så kom eksempelet, nettopp med finanskrisen.
Forhåndsvarsler er for øvrig et spennende tema, synes jeg, personlig, som diskuteres i boken, og jeg kommer kort tilbake igjen til det også. Men bare for å si det, det er litt sånn som dette jeg opplever boken. Det er en forventningsskapende bok, en grundig presentasjon av tema, som gjennom forfatterens skrivemåte og brede tilnærming viser ulike perspektiv på. Så litt nærmere på innhold. Et viktig formål med strategisk fremsynsledelse, sånn som jeg nå leser boken, det er jo å øke organisasjoners robusthet i forhold til endring. Altså en står i en slags usikkerhet, en utrygghet, og så skal en da stå robust i dette. Og det tenker jo jeg at bør være særdeles interessant, både for den tiden vi lever i, og i den regionen vi lever i, som har stått i og fremdeles står i ganske store organisatoriske endringer. Videre så påstår forfatteren at det tidsaspektet i for liten grad er problematisert i dagens organisasjonsvirke og forskning. Og sånn som jeg forstår forfatteren, så mangler det i dag også en bevisstgjøring av mange av organisasjonene sine bestanddeler, da også humanressursene på ulike nivå, men også innenfor organisasjons- og ledelsesforskning hva gjelder tidens betydning for organisasjoners fremtid. Og det har jeg jo strengt tatt også fått nå bekreftet av den foregående presentasjonen. For å se fremover så må vi altså da ta i bruk våre egne erfaringer fra fortiden og bruke det vi vet om nåtiden. Og dette er et perspektiv som presenteres i lys av ulike fagtradisjoner, eksempelvis tid i form av sosialtid, psykologisk tid og den mer tradisjonelle lineære klokketiden. Samtidig så det presenteres ulike tidsforståelser basert på tradisjonene, fagtradisjonene som diskuteres. Og det danner, synes jeg, et veldig godt grunnlag for å forstå tidens betydning i organisasjonsforskning og organisasjonsledelse. Forfatteren hevder videre at timing er essensielt for bedrifter eller organisasjoner, altså når det er noe som skal skje i nåtiden som er rettet mot fremtiden. Forfatteren påstår at interessen for å analysere forvarsler om endringer har vokst som følge av at den mer tradisjonelle tidsoppfatningen, altså den mer strategiske og linære planleggingen, der den ene hendelsen bygger mer kronologisk tidsmessig på den andre, har fått ikke gir tilstrekkelig informasjon som en organisasjon trenger når en da skal innrette seg i urolige omgivelser, for eksempel i større endringsprosesser. Mulighetens vindu lukker seg for organisasjoner som ikke klarer å justere, tilpasse eller hive seg rundt i tide, hevder forfatteren nå. Det tror jeg han absolutt har helt rett i. Med andre ord så leser jeg at timing is everything, i hvert fall nesten, for det trengs en del forkunnskaper for å kunne være på rett tid og rett sted. Blant annet dersom du skal nettopp kunne antyde forvarsler, for eksempel om endringer. Det gjør jo også at jeg er nødt til å stille spørsmål om kanskje timingen for denne boken er helt på sin plass. Er det sånn at denne boken nå kommer som et slags forvarsel på en endring i tilnærmingen til organisasjonsledelse og organisasjonsforskning? Blir tidsperspektivet, sånn som boken presenterer, satt på dagsorden i tiden fremover nå? Det er ikke for meg å svare på her og nå, men jeg synes at det er et betimeligt spørsmål å stille. Jeg vil også gi noen eksempler på noen andre sentrale temaer. Nå har det for øvrig blitt sagt en del om det også i den forrige presentasjonen, men dette her blir det som for meg var mer praktisk rettet kunnskap i boken, og der vil jeg trekke frem særlig to. Det var fremtidsalfabetisme og fremtidsverksted. Fremtidsalfabetisme, sånn som jeg har forstått det, er å tenke og diskutere rundt fremtider, da i et lengre tidsperspektiv. Det gjelder både tenkning og diskusjon om fremtider som er plausible, som er mulige, gjerne også de som en har som foretrukne fremtider, for det kan være med på å bidra til å gjøre bedrifter eller organisasjoner enda mer robuste i tiden fremover. Viktige spørsmål som en da må stille seg er hva har hendt fra vår fortid til nåtid? Hva kan komme til å hende i våre fremtider? Hva gjorde vi den gang for å skape den ønskede endring? Og hva vil vi gjøre i dag og hvordan? Det er det da forfatteren skriver om.
Og dette blir for meg en aktiv holdning til fremtiden. Vi kan gjerne omskrive Bjørn Eidsvåg litt der. Han sier at det må komme det som kommer, det får skje det som skal skje. Og så legger jeg da til at det som er vi klare og forberedt og skal handle ut fra best mulig strategisk fremsyn. Improvisasjon og tyding av svage signaler, eller igjen disse forvarslene, er for eksempel noe som en robust organisasjon kan dra nytte av og nytte best mulig i en endringsprosess som en enten har ant at komme, eller som også kan komme veldig plutselig. Det vet vi jo ikke. Det ligger jo i fremtiden. Fremtidsverkstedet, det presenteres som en metodologi og et slags ideverksted for denne type tankesprang, og boken presenterer forskjellige konkrete måter å gjøre dette på. Et eksempel som jeg la meg på minne er kommunikasjon og kunnskapsproduksjon i ekspertgrupper. For her blir det da, som Jan Erik også var inne på, sentralt å forstå organisasjonens posisjon, skape en forestilling om det som kan komme, og også avgjøre hva slags innsatser som skal settes inn, og når. I mine øyne så kan egentlig dette fremtidsverkstedet ses på en slags organisasjonsressurs, så blant annet består av eksperter. Og disse ekspertene, de kan da representere aktører i en organisasjon på ulike nivåer. Det er altså ikke bare tilknyttet en ledelse. Jeg sitter igjen med et inntrykk av at tid bør være et sentralt tema i organisasjoner. Og etter å ha lest boken så mener jeg også at det er fundamentalt. Og så stiller jeg meg litt og undrende til at en sånn bok ikke har kommet på norsk tidligere. Det gjør også da denne boken ekstra aktuell. Men så har jeg lyst til å trekke dette her med ekspertene litt lenger, for nå kommer vi inn på de brillene som jeg har på meg når jeg leser. Det slår meg nemlig at denne bokens presentasjon av organisasjonens indre liv og dialog med utenomverden har veldig klare assosiasjoner med individet. Og det er også noen paralleller som forfatteren drar enkelte steder i boken. Bare la meg gi noen få eksempler på det. Både en organisasjon og et individ har i stor grad ansvar for sitt eget liv. I hvert fall i den grad en kan ta et slikt ansvar. Både organisasjoner og individ vil kunne stå i situasjoner hvor en opplever usikkerhet og utrygghet. Og disse er vi nødt for å være beredt på å møte. Hvordan skal vi takle en sånn type usikkerhet eller utrygghet? Organisasjoner kan jobbe med strategisk fremsynsledelse, mens individet kan jobbe med å lede seg selv. Med andre ord så blir ledelse sentralt både i organisasjon og for individ. Kunnskap er også viktig, og i boken så presenteres blant annet den kollektive oppmerksomheten som en viktig kunnskap i form av å være en lærende organisasjon, eller kollektiv mindfulness for de av dere som har hørt om det. Jeg er mer vant med å jobbe med den individorienterte psykologiske varianten av mindfulness, nemlig oppmerksomt nærvær. Men begge metoder er viktige for å oppnå kunnskap om situasjonen en står i, som jo igjen er viktig for å lede. Sånn vil det også kunne sies at en organisasjon jobber med å øke sin robusthet for å kunne møte verden på en adekvat eller hensiktsmessig måte, mens individet igjen styrker sin resiliens eller motstandskraft. Dette nettopp for å møte usikkerhet for organisasjoner i form av en endringsprosess, og for individet i form av negative livshendelser eller også livskriser. Som nevnt så mener forfatteren at alle organisasjonens aktører kan inneha viktige roller som eksperter og sitte på viktig kunnskap, og det samme vil et individ være, nemlig ekspert i eget liv. Organisasjonens endringsstrategi vil være tilsvarende individets mestringsstrategi, nemlig en måte å søke og takle situasjonen en står i på. Så, hvordan skal organisasjonen eller individet reagere på usikkerhet eller utrygghet i endring? Skal de stivne av skrekk? Skal de ta opp kampen? Skal de prøve å flykte fra situasjonen? Disse her kjente responsene, fight, freeze or flight, som vi gjerne kaller de. Det å kjempe er jo selvfølgelig å foretrekke. Og til det så kan organisasjonsaktører ha behov for ressurser, og det er noe du får i denne boken. En av våre mest kjente kognitive terapeuter sier at livet er et usikkert prosjekt.
Organisasjoners fremtid kan også være et veldig usikkert prosjekt, men organisasjoner kan med de metoder og verktøy som presenteres i denne her boken bli enda mer forberedt på den utrygghet og usikkerhet som ligger i dens fremtid. Bare det at sånne briller som jeg har på meg når jeg leser boken kan forsvares, mener jeg da, som jeg har prøvd på her å ha på, mener jeg også gjør at fremkommer gjennom forfatteren sine teoretiske og analytiske tilnærminger. Altså det er et bredt perspektiv som forfatteren viser til, stor teoretisk spennvidde i presentasjonen blant annet av dette her meget sentrale temaet tid. Det vil også kunne øke publikummet for boka. La meg så avslutningsvis forsøke å svare på det innledende spørsmålet jeg hadde om hvorvidt forfatteren innfrir de forventningene som skapes, i hvert fall de som skapes hos meg. Det mener jeg han gjør, og det gjør han på to plan, overordnet, men også underveis mens jeg leser boka. Overordnet, nettopp via denne her brede tilnærmingen og presentasjonen av tema, som bygger opp til en avslutning. Underveis, fordi at når jeg sitter og leser boken, så skapes det en forventning. Jeg sitter og tenker, hva med, kommer dette, og så kommer det. Dette er ikke en bok hvor jeg sitter og undrer og stiller store spørsmål over hvor forfatteren vil med sine poeng, for han kommer dit igjen med god timing. Jeg vil også understreke at forfatteren gjør et meget stort og imponerende stykke arbeid med å presentere og diskutere store perspektiv på endring og fremsyn i organisasjoner før han samler det hele i de siste kapitlene. Boken bygger seg opp likt et musikkstykke, ikke ulikt de forfatteren selv refererer til i boken. En litt rolig begynnelse, før en teoretisk og analytisk høydere i kapittel 6. Før forfatteren gjør det hele enda mer håndgribeligt for en som ikke jobber fagligt med ledelse. Og sånn rent praktisk ser vi jo alle ledere på ulike nivå i livet. Så til et viktig spørsmål. Hvem er boken for? Jeg vil nok hevde at denne boken er særlig for forskere innen organisasjonsledelse, men også praktikere, da særlig med tanke på disse siste kapitlene som blir enda mer praktisk orienterte. Der får vi nemlig mer eller mindre en slags oppskrift på måter en kan forholde seg, og hvordan fremsynsledelse kan gå frem gjennom en presentasjon av verktøy som kan belyse den fremtidige nåtiden. Et viktig strategisk punkt for organisasjonsledelse. Boken Strategisk fremsynsledelse er en bok som briljerer med sin tidvis musikalske presentasjon av store viktige spørsmål for organisasjoner. Forfatteren får leseren til å tenke, sånn som jeg nettopp har forsøkt å presentere for dere at jeg gjorde i den forrige sliden. Boken stiller også spørsmål, og utøver dens gitte tema, og han har flere klare paralleller til andre fagfelt. Og nettopp det at lesere med ulike bakgrunner kan ha utbytte av boken gjennom igangsetting av refleksjoner, gjør boken anvendelig også utenforbi organisasjons- og ledelsesforskning. Så for meg da, så er en skarve antropolog som arbeider med psykisk helse i læringsmiljø, så er både flere begrep og perspektiv nye. Det er derfor vanskelig for meg her å vurdere boken sett i lys av et organisasjonsteoretisk rammeverk eller fagtradisjon, og det er da heller ikke det jeg har prøvd å gjøre. Mitt formål har vært å si noe om refleksjonene som jeg har gjort meg som følge av å ha lest boken. Så jeg vil avslutte med noen ord fra Lars Saabye Christensen, som jeg synes passer godt til boken. Musikk og litteratur er spørsmål, aldri svar. Hvis man tror man har funnet et svar, så er det ikke lenger noe å finne. Spørsmål genererer antakelser, som igjen genererer spørsmål. Sånn forstår også jeg at strategisk fremsynsledelse kan nyttes til å stille spørsmål om fremtidige valg i en organisasjon. Og dette er noe av det jeg liker aller best med boken. De gode spørsmål som stilles på bakgrunn av presenterte teorier og analyser, så igangsetter refleksjonsprosesser hos leseren. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal dere ha begge to for en interessant presentasjon yes. av en interessant bok.
Den er jo spesielt aktuell for oss her på UiS nå, med omorganiseringer på alle nivåer. Vil du, Jan-Erik, kommentere litt først, før vi gir ordet fritt? Nei, først og fremst takke for vurderingen fra Kjersti her. Den var overveldende, skarp, men vennlig. Og den rekker ganske langt, og det er mange ting hun har oppdaget i boken som jeg ikke har sett. For jeg har skrevet mange ting i den boken som jeg ikke er helt sikker på hva jeg egentlig kan ha ment med akkurat det der som jeg skrev. Men Kjersti har da klart også å få mening ut av det. Det synes jeg er fantastisk. Og så ser jeg jo at den kan ha anvendelse andre steder enn blant mine egne og mine egne disipler, så å si. Så jeg er veldig takknemlig for denne starten her da. Men ellers så er det vel Else som skal gi ordet fritt, ja.